departementet. Jeg har fått en del spørsmål om hvordan jeg lager filmene, hvordan jeg setter dem sammen, og om jeg egentlig har med et helt filmcrew som filmer når jeg er ute. Men det har jeg jo ikke. Som regel så er det jo flere andre med på tur, men jeg setter opp et kamera, og så velger jeg utsnitten etterpå. Og det kameraet jeg som regel bruker, det er et kamera som det her. Det er et GoPro 360-kamera. Og det har en linse på den siden, og en linse på andre siden, og så filmer det rundt hele tiden. Og så kan jeg velge selv hvilke utsnitt jeg skal bruke i filmen. Så jeg tenkte å vise hvordan jeg gjør det, og hvordan jeg går frem når jeg skal lage en sånn film. Og her ser du, her har sønnen min filmet når jeg går rundt med det 360-kamera. Der ser man lang selfie-stick akkurat her nå, og så er kameraet igjen. Og så går jeg frem og tilbake over båten. Jeg tenkte egentlig bare vise fort da, hvordan jeg går frem da, når jeg skal redigere det. Da har jeg filmet med dette kameraet. Og her ser du det jeg faktisk filmer da, for her står jo jeg med den, her ser man skyggen av kamera og stikken, fordi man ser faktisk ikke den stikken med kamera, fordi den filmer ikke rett ned, bare rundt over hele ellers. Så her kan jeg velge da utsnitt. La oss si at jeg ønsker å filme litt, velge bakover. Starter jeg her, så velger jeg det utsnittet sånn, og når jeg drar videre, så kan man si, ok, der ser du at sønnen min står oppe og filmer med mobilkamera, bare sånn at det er den filmen jeg viste i sted. Og her kan jeg da velge utsnitt om jeg skal ha, kan jeg vride alle veier, og kan velge da hvordan jeg skal. Da velger jeg enkelt hvilke utsnitt og hvilken retning kamera skal gå, og om det skal være langt unna, eller om det skal være tett på. Og alt dette kan jeg velge selv, og jeg kan velge også hvordan, om det skal være en jevn overgang, om det skal gå raskt, eller linjært, eller sånn som jeg liker. Jeg velger ofte den isbof. Da endrer det på en god måte, synes jeg. Jeg synes overgangene blir veldig fine da. Og når jeg lager den filmen, så eksporterer jeg det egentlig som en vanlig plain videofil, og så importerer jeg det inn i videoredigeringsprogrammet jeg bruker. Jeg bruker som regel Final Cut. Men selve den redigeringen av filmen, som jeg har filmet med det 360-kameraet, det gjør jeg i GoPros egen app. Man kan gjøre det i alle. Man kan jo også gjøre det i Final Cut og i Premiere og sånn, men jeg synes det er enklest å bruke det, bare gjøre det enten som regel, ofte så gjør jeg det bare på mobilen, rett etter at jeg har filmet. Dumper filmene over, og så gjør jeg det på mobilen, eller på Mac'en, sånn som jeg har gjort det nå. Så dytter jeg det inn i en større fil, og så nå har jeg dette som en liten intro, og så ser man at jeg kjører ut av zonen og legger på litt musikk i videoredigeringsprogrammet. Trykk på abonner. Trykk på abonner under vinduet her, så abonnerer du på kanalen min, og trykker du på bjella, så får du også varsla når jeg legger ut nye filmer, som jeg gjør av og til. Ok. Skip ahoy. Ha en deilig båtsommer.